Ole Martin Nesselqvist, nummer 50, trener. Det handler om faget fotball. Veldig morsomt fag, en fantastisk morsom idrett, og man kan kombinere det med å jobbe med mennesker. Da må jeg si David Beckham, tenker jeg. Fantastisk høyrefot, klok spiller. Virket som en veldig bra fyr, så jeg tror jeg må gå for han. Da blir det i fotballtennis. Det var ikke noe stor spillekarriere. Da blir det Patrick Bamford. Jeg tror jeg må si Mats Møller Dæhlie. Ble byttet etter pause når jeg spilte mot han. Kjøttkaker. Bestemors. Det er kanskje opprykket med Trossvik. Ingenting. Fotball er stort sett hele hverdagen. Beste med MFK i år, det må være den gruppa vi har. Det er et fantastisk samhold og en fantastisk fin jobb og gruppe å jobbe med. Det må bli tiger. Det er et fantastisk flott dyr. Jeg har nok ikke noe sånn kjemperart, men spiser veldig gjerne egg og bacon til frokost på kampdag. Og gjerne en tur ut på Albi og jogge en tur der.